God morgen. Jeg er på vei ut for å treffe Robin, sånn at jeg kan sitte på med han til jobb. Og så er det bare jobb til litt senere i dag. Jeg skal bare jobbe til 4 i dag. Det blir litt deilig, merker jeg, for jeg våkna med skikkelig vondt i halsen. Ikke at jeg har noe, jeg har vondt i hodet eller noen ting annet, men vondt i halsen. Og nei, kan ikke det nå. Fremme på jobben, og det er vel 20 minutter til jeg begynner, men jeg benyttet meg sjansen til å kunne sitte på med Robin, så derfor er jeg heller litt tidlig ute, så jeg tenkte jeg skulle sette meg og spise frokost. For det rekker jeg nå, så da ga jeg ikke å gjøre det hjemme, for da brukte jeg heller tid på alt annet. Det er utrolig hvor mye jeg liksom har å gjøre om morgenen, egentlig sånn. Egentlig så har jeg ikke mye å gjøre, men av en merkelig grunn så har jeg det fryktelig travelt hver eneste morgen. Mamma kom og hentet meg på jobb etterpå, da skal jeg bare hente noe stash. Jeg må hjemme og hente noen greier, men så nå skal jeg sette meg og spise frokost, for jeg er litt sulten. Det ble ikke noe middag på meg i går. Jeg orket ikke å lage noe, for å være helt ærlig. Så jeg ble sånn, nei, gidder ikke. Så jeg spiste frokostblanding. Men det betydde bare at jeg var veldig sulten til morgenen da. Men det går, så jeg har jo tid til å spise frokost nå, jeg har god tid til å spise frokost. Så, og så er det lørdag, kjør på, jeg har en lampe jeg må få hengt opp blant annet. Og så må jeg se om jeg fikk, jeg prøvde å sette sammen en lampe i går, men jeg fikk den ikke til å sitte sammen. Og så vet jeg ikke om det bare er jeg som er helt dum, eller om det er noe gærent med lampa. Så jeg må høre med Monica når hun kom på jobb, fordi at jeg skjønte det ikke i går. Jeg tror ikke det er jeg som er helt fjern, for jeg har satt sammen en sånn lampe før, og da gikk det veldig greit. Så jeg tror bare det at, ja, jeg håper i hvert fall at ikke det er jeg som er helt fjern. Middagen er straks klar. Taco. Lettvint taco i dag. Er det komplisert taco? Nei, men det er sånn, i dag blir det sånn standing buffet. Og så blir det film, og så blir det taco, og så blir det tenne lys, det begynner å bli mørkt. Jeg elsker å tenne lys når det begynner, nå ser jeg fin ut, tenker jeg. Ja. Nå må jeg rette på å lugge og sånn, det er sånn hjemmefrisyre. Hjemmefrisyre, sånn som ingen andre egentlig skal se meg sånn frisyre. Ja, nei, det skjer ikke når du har døttere som vlogger. Nei, det har jeg skjønt, så da yes. Får jeg bare godta det. Ja, du ser jo også som vi ser ut i vloggen innimellom. Ja, men det er det som er så fint. At dere er så naturlige som, kanskje vi skal da før den blir stekt, eller? Hallo! Hvis du er lang nok i armen, da. Vi har sett på 3 filmer i kveld. Den er firkantet i øya. Så jeg tenkte at jeg og mamma måtte jo si litt om dem. Den første vi så på var Mother's Day. Vi så den her i Bergen sammen med Grim og Thea også, men jeg bare elsker Gary Marshall, som har regissert den. Og det er liksom, det er jo i samme sjanger som den Valentine's Day og New Year's Eve og sånne ting, men jeg synes den er ordentlig koselig. Koselig film. Feel good. Ja. Ordentlig sånn happy ending på alt som er. Og dyktige skuespillere. Og fantastiske skuespillere. Pluss at, nå husker jeg ikke hva han heter. Hva heter han? Jack Etland. Han som spilte han komikeren. Og ja, han er engelskmann. Ja, jeg elsker jo han. Jeg synes jo han er kjempemorsom. Mm. Men jeg husker ikke hva han heter da. Men han er morsom. Film nummer to vi så på var Askepott. Utrolig nok så hadde ikke jeg og mamma sett den her enda. Og Grim og Thea skrøt faktisk av den her. Grim var litt sånn, ja, utrolig nok så likte vi den. Fordi at han fikk litt slakt når han kom. Ja, folk var ikke kjempefornøyd. Nei, altså, det er jo ikke noe sånn, men det er altså, en fin barnefilm. Og det er han var bedre enn det jeg trodde, for jeg har alltid trodd det at han ikke har vært så særlig. Men altså, det er jo Askepott. Du kjenner historien, det er Askepott. Ja. Du kjenner historien, det er eventyr. Ja. Men så kommer den store overraskelsen. Ja, og jeg vil vel egentlig tørre påstå at jeg synes det her var den beste filmen i kveld.
Og det er den her. Victor Frankenstein med James McAvoy og Daniel Radcliffe. Altså, den tror jeg aldri gikk på kino i Moss, for ellers så er jeg ganske sikker på at jeg og Gud hadde gått og sett på den på kino, fordi at det er Daniel Radcliffe. Og så er det James McAvoy i tillegg, og det er liksom... Men... Ja, men det som er at det er også en historie som du kjenner fra. Jeg så jo den, altså Frankensteins monster. Ja, jeg har faktisk, altså det jeg på en måte kan om Frankenstein, liksom, skrekkfilm. Da, er jo ting jeg har lært på serier som liksom har kopiert og sånne ting. Ja, men jeg har aldri sett en egen film om det. Nei, men når jeg var ungdom, ja. Så gikk jo den her på TV i svart-hvit. Ja. Og det var ordentlig, det var den ordentlige med Frankenstein med sånne der greier ut av halsen. Ja, for det er jo han man kjenner, og så grønn tode. Ja, og så holdt han jo på... Da siden det er svart-hvit da, så var han jo ikke grønn i huden. Nei, men så holdt han jo på lenger, han drepte jo flere folk, når han slapp jo løs. Men filmen er bra filmet. Det er veldig, veldig bra. Pluss at jeg... Litt annerledes. Ja, jeg ble veldig... Bullhistorien er den samme. Jeg ble veldig imponert over Daniel Radcliffe, sånn som jeg alltid blir. Men jeg synes James McAvoy var vel egentlig den beste. Og spiller veldig bra. Altså. Måten han spiller den gal... Altså, for at jeg satt sånn hele tiden, så var jeg sånn... Skulle han ikke være gal da? Skulle... For at han... Han var så på en måte samlet, så du ble liksom sånn nesten litt overbevist. Galskapen kom på slutten av filmen. Og da spilte den veldig bra. Ja. Det var, det var en kjempebra, en fin film. Ja. Jeg anbefaler virkelig den her. Ja. Egentlig så anbefaler jeg alle tre. Mm. Det er en fin filmkveld. Ja. Og veldig, ja, absolutt. Yes. Så, men nå skal vi vel kanskje gå og legge vårs. Nå skal vi gå og legge vårs. Ja. Det kan hende vi blir vekt. Tidlig morgen og jegerne som skyter rundt veggene her. De skyter ikke oss. Yes. Men nei, det er vel på tide å legge seg. Jeg merker vondt i halsen. Jeg har ikke lyst til det nå. Nei. Nei, jeg tror jeg skal ta smertestillende før jeg går og legger meg. Bare sånn for sikkerhets skyld, siden ikke jeg kan bli syk. Så bedre å være førevar, er det det du sier? Nei, men du har jo en dag i morgen også som du kan slappe av. Ja da. Skal farge håret til mammaen din, skal du. Ja, så ikke slapp av helt annet. Nei, da, ikke helt. Ikke det at det er den største jobben i verden. Nei, da. Men vi... Armen min er død. Ja. Vi sier tusen takk for i dag, og natta, og alt det der. Det ble en rar vinkel på det her nå. Ja. Men vi ses i morgen, vi, som alltid. Og så får dere ha en flott dag. Jeg vet jeg sier det her, og det er helt idiotisk, men vloggen blir jo ikke lastet av før jeg kommer hjem, så det blir litt på kvelden. Men jeg sier frem det på Snapchat, for dere ser jo ikke det her før jeg laster den opp uansett, så det er litt sent å gi den beskjed nå. Den skulle vært dit i går, men da glemte jeg det. Kan ikke huske på alt her i verden. Men i hvert fall, vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så får dere sove godt. Sov godt.